skal skje, det er at det skal spilles musikk fra denne scenen og fra den brakka, den gule brakka der borte. De som skal begynne, dem heter Heksegryta og her fra Horten. Heksegryte, orkester eller heksebrygg. Og bare få lov å si før vi knekker til at det er en stor ære for oss å få lov å spille her. Vi er ikke i den yngre lavalder, for å si det sånn. Vi har vel heller kommet opp i eldre juniorer. I'm just a watch.